Vid hava arbeidt við at falda inn uiklomper. Nú fyrir við að gera þetta öðvita. Og það som við skulle bruka fyrir að falda inn uiklomper til að dúa að løysa ui valdi. Við hefum kassan nér hava við nefnir nú tjæta, eller nú tjæta, það hórt ekki fyrir, fald, valdur, faldstómur og faldar. Her hava við að döma 12, falda við 23, 256. 12 og 23 valdir og í hesum faldinu. 12 faldara og 23 faldstöðum. Það kann sjóðandi verið öfult, tói eft, ræfylgjan á valdinu líka mikið. Ætla faktorinnes orðin líka líka. Så það sem það ræfur og í tói sem við fyrir að gera, það að setja út klombur. Så það som við skulle gera til að finna hvert tal gongur upp í bæði 6 og 9. Það til tölunni við hafa hér. Til svo 3. Það seta við út klomprina. Så við skrifa 6x plus 9 3 klompur 2x, tói að 3 fyrir 2 6 plus 3, tói að 3 fyrir 3 pluss 9. Så får vi det råkna 3 stykker. Vi råkna 520. Her har det langt funnet til det største tallet som går på i tølen. 40. Så det som tid gjør til at de skriver oppgavene. Her. 4x pluss 12 4. Og så det spørnertekene som de skulle finne. Hverjum skulle vi gange 4 vi for å finne 4x. Vi skulle falle da vi x. 2a, 4, fyrir x, 4x. Hverjum skulle vi falle da 4 vi, 4 på 12. Vi skulle falle da vi 3. 2a, 4, fyrir 3, 12. Så la oss løse til disse oppgående, 520. Og vi eit det y, men det andre grunn til å føre på 19 av 2. Så sier jeg bare til dem ser. 6 fyrir 5 35, og tui skal da standa 5x, 6 fyrir 6 24, og tui skal da standa inn i klampunum pluss 6. 511 just å sende hatt, men her skulle dit finna det største tal. Så oppgaven at hitje at tølunum dit hava og isitja a hava dit 9 og 36. 9 og 36. Så finner de det største tallet som ganger på vei. 3 ganger er som på en nødt, og det ganger på 36, men det er ikke det største tallet. Det største tallet er nødt, 28, 22, 36, nødtstabell. Inne klampene skriver de sånn, x, tog at nødt og fyrer x, nødt x. Plus 4, tog at nødt og fyrer 4, 36. Gjør vi gætter at det ikke efter når det pluss og når det minus. Det skal så eisen så just atter. 512 akkurat på samme måte. Her skulle det atter finne det største tale som ganger opp i alt tro i tøl. Og i hessen her styrt noen ber sjålande til at de får tver løsning. Her en løsning. Vi tar hva tale i 18, tale i 22, tale i 400. Det største tale som ganger opp i alt tro i. Det er nødt. Vi kommer å sette pluss nødt utenfor klamprene, og så får vi inn i klamprene minus 2x, tog at nødt og fyrer minus 2 minus 8. Og vi får pluss 3, tog at nødt og fyrer 3 pluss 22. Og vi får minus 6, tog at nødt og fyrer minus 6 minus 4. Vi kunne eisende velge å sette minus 0 utenfor, så vil du 2x fremst, tog at minus 0 fyrir 2 minus 8. Minus 0 fyrir minus 3 pluss 22. Og minus 0 fyrir pluss 6 minus 4. Om det blir tilhøvet tverrløsning, skriv så på nyer, annars så kör vi på det här. Det var en arbetsord.